Swag, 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 swag. Hallo! Velkommen tilbake til Maximus Entourage. Kristoffer her, som bare skal gi en liten spesiell informasjon angående dagens Let's Play. Jeg har bygd to øyer til folk i dag. Dagens Let's Play skal være for Petter, Linn, Charlotte og Dan. Hvor Petter og Charlotte skal være på lag, og Linn og Dan skal være på lag. De får hver sin øy, hvor de skal konkurrere om å vinne på. Det spesielle i dag er at jeg sier ikke til de hva målet med Let's Playene. Det må de finne ut underveis. Men jeg tenkte bare for at dere ser skal kunne forstå litt hva som skjer, så skal jeg fortelle dere litt om hva som skjer i dag. De får hvert sin øy, og de får hvert sitt swag-trofé innkapslet i et hus, med da disse her veiene over her, hvor det er togskinner som ikke er helt ferdigbygd. Det de må finne ut, det er ved hjelp av at jeg viser dem bare disse ingrediensene her, så må de klare å finne ut hva de skal bygge og hva målet med Let's Playen er. Det de rett og slett skal gjøre, de må fullføre sporene over til det andre laget og sende TNT-vogner over for å gjøre litt skade på det andre laget. Ok, velkommen til dagens Let's Play, folkens. Håper dere koser dere. Hi guys! Hey! Hey guys! Hei, hei. Kristoffer har gått en plass og har latt meg være igjen i å være sjef. Oh, så vi begynner med pillow fight mellom jentene. Go on! Jeg har ikke en pillow, men... Nei, men det er egentlig, dette var kult. Du kan danse i stedet for. Oi, ja! Dan! High five, dude! High five, dude! Nei, men seriøst, vi måtte gå og treffe Kristoffer en plass, og det var langt å gå, så jeg må huske hva han sa. Vi skal ut av huset. Wow! Well, well, well. Hva er det for noe? What has happened to my view? What is going on? It's a palace! It's glass, man! Yes. Er det du som har bygd sånn MTV Cribs hus? Mm-hmm. It yeah. took me no time at all. Du-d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 u! Det er Pimp My Ride, jeg tenker meg, men... wow. Skal vi ta en runde før vi går til Kristoffer? Yes, if you may. Vanlig oh, look at this fancy kjøpesenter door. Oi, oi, oi. Dan, Dan, Dan. You want some weed, man? Oh, you got the hookup, man. She's got weed, dude. Hey, men jeg skal slukke denne flammen, for du slukker ikke min. Ja, men jeg har stein. Stein is okay, sand is not. Så mye alt kunnskap der i dette huset, Daniel. Ja, my stone. Wow. My stone is okay. Men som sagt, jeg har ikke lukket sirkel her, så det blir jo litt... Litt creepers og zombies. Å, akkurat ja, akkurat ja. Du går for sånn åpen løsning her oppe på... Å, her var det hyggelig. Har du sagt for byggetaten da? Jeg synes du så ut som du hadde strekt deg litt langt. Du, byggetaten har vært på besøk. Det var en del ditt, for jeg... Å, du! Hey! What? How you doing? We'll talk later. Great. Alright, vi kan kanskje fortsette ferden herifra, for vi skulle vel bortover her. Ja. Det var jo kjempekoselig. Takk, Charlotte. Jeg brukte ikke så lang tid på det, men... Er det kjente meg, eller? Ja da, det var det kanskje. Å, det greier. Chris, du trengte å si noe nå, men sant, hvis jeg spør om noe retning, sant, så kan du si for ja og for nei. Are you scared, Don? Are you scared? I'm all alone. Almighty Christopher God, if you could make it daylight. Vi ber til solguden. Hvis du visste vi er der ute i verden, Kristoffer, så hadde det vært å sette pris på. Nighttime! Daytime! Daytime! Chris, jeg ser noen lianer. Nei. Og så ser du the lands. The islands. Alright! Gutter og jenter, jeg tror jeg har funnet riktig spor. Jeg fikk en stemme fra oven. Petter? Ja? Det står this way på et sign her da. That might help. Ja, men det er jo for noe vi skal. Calm down. The islands. Å, her var det skilt. Almost there.
little bit further. Ah, det er mer. Ta den bak. I would give the joke a 2 out of 10. I see a familiar face in the distance. Du, Petter, kan jeg få nakkepute her da? Oi, oi, oi. Ingen kan sove i bil, Sanselin. Oh. Hei, hei! Hello! Oh! Greetings, my friends! Oi, oi, oi. Well, this is a bit flamboyant. Not for my stay, Thais. No, no, no. Oh, no. Hei, folkens! Hei! I hvert fall alle utenom én. Hei, hei, hei! Hey. Hvorfor har du infektet meg med hunger? Hva skjedde der? Why are you stinking in here? Yes, det var en lang gåtur. Alle er litt svett og ekkel. Alright. Sånn blir det. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal begynne å forklare før we're all here. Ta så vent. Da. Men vi kan jo leke. Oi! What? What the heck, man? Det er det hun har gått av gårde. Hun hacker serveret. This is where I spent most of my days. Igjenne. Wow, hva er det? Kristoffer, it's like you never disappeared. Hei. Hello! Greetings, my friends! Vi får håpe ikke dette fortsetter. Ifølge Twitter så har Minecraft hatt litt problem med server-greier, men let's do this! Hei, folkens! Hei! Hei! Everybody here? Mm-hmm. Alright. Skal vi gå og legge oss? Nei. Jeg har... Vent nå, for mannen har lagt seg for å begynne å spørre om vi skal gå og legge oss. Jeg hørte meg om jeg skulle dele rom, så... Oh, yes! Dagens Let's Play heter The Islands. Ikke til å veksle mot The Islands, som er en veldig god film med hun her. You know who? Charlotte. Yes! Johansson. Og Ewan. Og vi skal holde på høyt oppe i skyen i dag, og kose oss. Oppe på disse to høye øyene, langt oppe i Chris. Rommet. Ja. Har du sånne høydesyke-tabletter? Let's see what I can find. Altså, jeg... Men du ser sånn på meg, det er ikke alle som du kan klare i høyder. Petter, vær så god. Woohoo! Da? Ja? Er ikke du som også trenger høydesyke på tabletten? Hei. Noen andre tok høydesyke-tabletten min. Det var nok meg, dessverre. Men denne gangen var ikke det med vilje. Jeg tror du skal få nok av pufferfish, jeg tror ikke det er mange andre har lyst på den. Men, forrige gang... Det var ikke sant du spiste. Hei. Jeg trykte på pekene av unnskyld din. Forrige gang så spilte vi World Wild Swag, hvor vi for første gang spilte lag. Hvor det ikke var noe bullshit i båten det ble vunnet på. No. Og jeg tenkte vi skal ta lag denne teamfølelsen, så kjenner ikke dere på den, at vi bare er inne i en sånn... Og skriver på laget med slottet. Bare bonding like... Are... BFFs? Bond night. Er du sikker på at du har lyst... Nei? Jeg sa bonding like BFFs. Ja. Er du så bonding night? Check the marital problems at the door, please. Men... Motsatt for forrige gang hvor det var Battle of the Marriages, så i dag så har jeg hooked the creeper up with the angel lady. Yes. And, hoodies forever. Hoodies yeah! forever. Team hood. In the hood. Yeah. Så mer informasjon kommer, men jeg har lyst til at jeg skal finne rommene deres. Alle på rommene deres. Ikke trykk på den leveren som ligger der. Men ta heller og gå til sengs. Alright? Både... Både jeg og Slotte spåner på utsida. Ja, jeg også. Gjorde alle det? Nei, jeg sov i sengen min, ikke? Nice building, boy. Yeah! Can I flip switch now, sir? Proof tested. No. Okay. Du hopper i sengen. Ja, det skal vi. Oh, yeah! Det er som en sånn der leieskole, vet du. Jeg skal hoppe i dansk seng. Samles i fellesrommet nå. Rundt peisen. Kom her. Get over here. Peisen da. Petter? Ja. Ikke være oppstandasi. Hva sa han? Må du spørre meg si det? Ikke være oppstandasi. Opp? Oppstandasi. Ikke være frekk. I don't speak clever.
Ikke vært oberst nazi. Det er en creeper jeg ser på. Oi, oi, oi. Ok, Mr. Oberst nazi, let's do this. Yes. Det jeg tenkte å si, det var at det rommet dere sover i nå, det er der... Det er der vi skal... Det er best av sukker. Det er der vi alle skal sove. Og hvis dere dør, så kommer dere tilbake hit. Og da den knappen som ikke dere skal trykke på nå, den teleporterer dere tilbake til The Game Grounds. Ok? Yes. Ja. Jeg får en reise syketablett, du husker hvordan det eksister med teleportering. Greit, greit. Hvor er det der under kontroll? Skal ikke hindre min evne i kampen. I hvert fall, så det er her, dette her er stedet dere sover og kommer tilbake med. I dag, la oss komme oss litt videre. Ja, unnskyld. Let's Play'en i dag inneholder graving, crafting, slossing, og til slutt to vinnere. Det vil være et lagseier i dag. Yeah! Vi skal vinne, sant? Hæ? Vi skal vinne. Du! That's all I do. Yes, good. Anyway, men det er en twist i dag. Seerne vet hva dagens Let's Play går ut på. Dere får ikke. What? Let me explain. Vi kommer til å gå til der vi skal... you know, do not approve. Vi kommer til å gå til der vi skal holde på. For drøsj. Vi kommer til å holde på, gå til der vi skal holde på, og jeg skal forklare mer. Akkurat nå så skal dere lage hoodies, bruke den switchen, og lage, vet ikke, Creeper and Lady, Lady Creepers, bruke den switchen. Så, do as you please. Uh-oh. Ok, det er ikke lov. En gang til da. TNT. Dette var jo lang lista. Her må jeg jo skrive ned. Tar du notater? Det der blir stående for alltid. Ok. Jeg står i midten. Se han da! Ja, ja, ja. Kiss, hello, kiss, folkens. Catch. Hey. Oi. Hva gjør det for noe? Bad throw. Wow. Ok. Dere står nå på to helt identiske øyer. Ok? Mm-hmm. Alt er likt. Med unntak av farger på ull og den slags. Dere får ikke vite, nei, Eyes here, kom an. Dere får ikke vite hva Let's Play går ut på. Som sagt, seriene vet det. Men dere skal rett og slett som lag ta og finne ut hvordan dere kan vinne denne Let's Play'en her. Chris? Ja? Er dette slabs? Det er slabs, ja. Men det er på riktig høyde, så du faller ikke ned, men don't try. Det er sikkert mye spørsmål, men det som jeg rett og slett skal gjøre seg nå, det er på siden av meg her nå, så har jeg noen... Kom tilbake her! Ja, men Charlotte! Hvis du står her, skal du nesten snike på de! Hva er dere da, ja? Er det Petterske kroner, ikke det? Den offisielle valutaen, det er spengt her. Ok, så det som er poenget her, dere skal som et lag... No! Ups! Dude, we sacrificed a cow. Did we win? Nei, har dere allerede... Ja, men da har dere tapt den kua. Ferdig arbeid. Da har dere tapt den kua. Ferdig arbeid. Nei! Jo. Hard ass. Du, Charlotte. Jeg er teacher's pet, så det går helt fint. Ok. Vi må få ny ku. Reglene for spillet er som følger. Dere har ikke lov til å gå over på det andre laget sitt, sin øy. Dere har ikke lov til å gå over på denne øya. Det vil gi dere ledetråd til hva dere må samle inn. For dere... Hæ? Kan du begynne å høre det som jeg får høre? Ja, det er med alle. Vi bare la den kjøre igjen nå, så ser vi hva som skjer. Ok, jeg kan begynne. Dere bor på to like øyer. Dere har ikke lov til å gå til hverandres øy. Dere har samme oppgave. Og laget som fullfører den oppgaven først vil vinne. Dere må sammen som et lag finne ut hva dere tror dere skal gjøre. Og jeg tror dere har plenty av ledetråder. De største ledetrådene vil ligge her på disse her skiltene som jeg kommer til å ta frem for dere. Her er det fire oppskrifter på hva dere skal lage. Det står ikke hvor mye dere skal lage av det, så det er noe dere må finne ut underveis. De ingrediensene som kommer til å bli droppet ifra stygge folk, altså bad boys her, det kan dere finne under grubakken det også. Det er det dere får som hint. Ok? Skjønte dere det? Ok. Er vi klar? Ja! Jeg synes ikke jeg bare...
Nei, Charlotte, nå vent. Er øynene identisk? Ja. De er helt identisk. Du ser på mine øyne nå. Åh, ok. Charlotte, det må vi gjøre nå. Åh, den øyne bak. Jeg trodde du var med de. En gang vi begynner nå, så tar vi satt, så ser vi om vi klarer å hoppe etter de lianene, klatre opp, og så bare tar vi de tingene som er oppskriften hans. Ok, ja. Men er dere klar? Gjør det. Mm. Ja, helt klar. Jeg må bare skrive. Jeg skriver ikke så fort som Petter her. Tar du høyde for at jeg er svaksynt, liksom? Ferdig. Gå. Wow! Okay, okay. Oh, hva er det for noe? Okay. Jeg kan skrive her. Det er sånn. Det er den øverste til venstre. Og så er det en... Under den, så er det en sånn en. Jeg har ikke fått skilt. Da? Vent litt, også er det... Ok. Da? Har du en plan? Jeg hører Petter snakke litt sånn smart. Her, 16 skilt til dere. Og takk skal du ha. 16 skilt til Linn også, kanskje? Dere er siste tipset mitt. Til Linn også. Vær så god. Men jeg kan bruke etter det, det vet jeg ikke. Ok. Vet du hvordan kan du lagre det der da? Det var... Så Charlotte, jeg foreslår at den bare... Du, ikke kom igjen og leste notatene mine! Det er ikke det jeg gjør. Jeg gir dere skilt. Åja, man hadde skilt med, ja. Vær så god. Jeg lager de tingene som er der. Ja. Da tok Dan opp dine skilt. Dan, du har for mange skilt. Men jeg tror bare vi springer først og ser hva som står oppå. Han sa det sto et eller annet på det der tårnet. Bare se, fy fatt inn i ravnet jeg kjenner. Ja, det er senger inne i husene, det er bare til pynt. Men det er ting der. Det Kristoffer ikke sa, er jo at det er jo hjelm og pickaxe og sånt i huset. Ja, ja. Det er part of the... Alright. For å gi dere litt spillerom, så sier jeg vi skipper første natt. Nice. The circle of life! Charlotte? Ja? Jeg tar den ene av kua, sant? Og så sparer vi den andre hvis vi trenger skoene av en av grunnen har behov for... Ja. Melk eller et eller annet. Men nå må du ikke... Du kan ikke gå her. Gå inn på land. Ok, vi fikk masse kjøtt, så det var bra. Chris? Petter? Og du har sprengt en creeper her hos oss. Nei, det var det Charlotte som klarte. Du, Sir Oinkins, du kan ikke stå der. Du kommer ikke til å gjøre det. Men Charlotte, er du enig at vi begynner bare med å grave litt? Ja. Yeah. Så her, ja. Hva er det vi skal ha tak i da? Det er jern? Ja, det er sånn som jeg forstod på Kristoffer, sant? Altså, for det ene av de tingene som var på skiltet var jo gunpowder, og det skulle vi kunne finne under bakken, sant? Mm. Yes. Så men vær litt forsiktig med å ikke sånn rett ned graving da, så jeg er så god på. Gunpowder er den ingrediensen som må droppes ifra nå, og det finner dere også under bakken. Hvis det er noe jeg har glemt underveis, så bare spør. Hvis jeg trenger noe hint, så bare... Ok, jeg vet hva vi skal. Jeg tror jeg vet hva som er det her. Konge, da går jeg ned igjen. Jeg har akkurat kommet opp, men kanskje du skal få gå først. Jeg tror jeg er litt irriterende. Tatt du? Nei. Ja. I might have. Var det vann her? Nei. Ok, jeg vet hva som poenget får jeg, og vi må bare... Når er dit? Du når ikke dit. Ok. Du kan jo bare... Nei! Det skjer det masse. Hei, Petter. Ja, graver du med nevene? Jeg er imponert over at dere brukte creeper-hullet. Jeg kan lage spade til oss. Ikke se på skjermen min der når jeg prøvde å lage workbench av dirt. Det trenger vi ikke kjøpe til. Nei. Ok, da. Det er litt feilt at du har med deg den der OCD-graveren bort hos deg. For å si det sånn, hvis Linn bruker sine små grå litt, så har jeg tatt en litt sånn intensiv opplæring med henne i Minecraft i det siste. Stakk, og det jeg har brukt... Takk, Petter, takk. Jeg er endelig en som forstår deg. Det har jeg jo vært med på noen ganger. Og det jeg har brukt som eksempler på ting, det har vært disse tingene dere skal lage her i den lettbeinen. Ja, Dan, jeg husker hva han har lært meg da. Ok. Skal jeg lære deg? Ja. No, I'm gonna drown myself. Oh my gosh. Oh my gosh. That could have ended horribly. Har du funnet noe gøy til dette? Nei, jeg har funnet en sandblokk. Nice. Bare en? Ja. Kristoffer? Why you feel like that? Ja, tenk, jeg bor med han, så... Jeg vet ikke hva han har gjort på når han laget denne, for han er full i hull der... klumpen vår. Det er sikkert for å... Beklager da. Er det lov å spare det? Ja. Alt under bakken her, altså pretty much alt under bakken, er lov til å grave. Ja, konge! Hva i alle vinstander ikke skjedde der? Hva skjedde da?
Hva skjedde det, Atlant, du? Jeg ble legget horribly. Ja, jeg også. Noe så vanvittigt. Å ja. Var det hard lag? Ja, plutselig var jeg jo 50 blocks lenger tilbake enn der jeg var. Omtrent. Å, såpass! Nei, men kanskje 5, men allikevel. Jeg var bare sånn, ok. Chris, jeg fant sikkert 50 gull. Jeg må jo få det igjen. Ja. Det er huset som var oppe. Jeg går oppe og legger det som jeg slår, eller antar er viktige ressurser der oppe. Ja. Dan, det var veldig smart. Det synes du vi skal kopiere. Og så etterpå så går jeg og så kveler linen. Ja. Charlotte, no! Hello, sir. Hello. How's it going in your British mind? It is going very, very fine, thank you. You're the only worker here, I see. Haven't you hired a Nigel and a Albert? Albert and Nigel are off in the tropical regions of the world, taking their vacation. Oh, are they hunting the jungle girl, are they? They're hunting the jungle girl. Yeah, I don't know. I believe the other team has gone full retard. And you must never go full retard. Chris, jeg har, hvis vi skal prøve her, så begynner jeg å nøste litt opp deg, hva vi skal gjøre på denne lett bein. Kul! Ja. For jeg ser jo at du så fint skriver at denne, hva skal jeg gjøre med obsidian da? Skal det ødelegges? Nei, obsidian er ikke lov til å ødelegges. Ok, kan obsidian gjemme noe? Kanskje? Typ Kristoffer svarer. Men ja, det som jeg begynte på, som jeg spurte av, fordi at vi begynte å snakke om obsidian, så jeg har snart brukt pickaxen min. Damn it. For deg... Jesus. Hei, Peter. Hei. Går det? Men for det som du så fint... du, der, oppe den der linjegangen der oppe, så ser du et punkt hvor det står «Do not enter hello». et punkt der oppe, så der står... Jeg fant gull forresten, ikke dette. Ok. Så står der «Do not pass» eller noe sånt, sant? Ja. Jeg holdt på å si, gjelder det for alltid, eller er det bare noe sånn som er for en stund? Hva sa du nå? Gjelder det for alltid? Det gjelder for alltid. Ok, sant? Ja, da vet jeg hva som er poenget med det. Ok, så jeg skal lov til å svare at jeg er god, så må Charlotte gjerne skrive det på et skilt et eller annet sted, så jeg kan komme og lese på det, for jeg er akkurat blant like blank. Jeg hører så vesing av som om det er en hest her. Er det hest her? Det er kun det. Kristoffer? Ja? Er det en secret meaning med alt det der absurde mengde obsidian som er mer i klumpen her? Men du har skrevet skilt om hva jeg tror er greien. Og hvor er du den da? Vil du vite hva som er greien, Lynn? Ja, gjerne. Der jeg møtte deg. Der du møtte meg? Where I met you, where we fell in love. Hun er nede. Så du kommer ned i hullet her. Har du det? Du ble invitert ned i hullet til Charlotte. Er det lov å si? Du, det var Charlotte som sa det, ikke jeg? Don't you want some? Come on, Angel Rings, tror vi. Opps. Ja, altså, det, ja det tenkte jeg jo. Så langt har jeg jo tenkt. Men det var liksom noe med det at da... At du kanskje ikke hadde lov til det, men... Hæ? At du ikke hadde lov til det? Ja, så sette på sånn, do not pass og sånt der inn der. Ja, vi kan ikke det, men... Ja. Skjønte du det? Ja. Alright. Bloody awesome! Bloody awesome, man! Jeg har lest skilt... Åh, oh, shit, det blir mørkt om natten i hvert fall. Jeg skal ha fattelig hånd. Strøken. Er det meg? Ja, det var... Jeg liker at det er både jeg og Petter. Strøken, Petter. Men Kristoffer, ja. Bare for å ikke la deg få lov til å diskutere taktikk, så avbryter jeg og snakker til deg, eller? Vent litt, skal vi se. Nei! Skal vi plante tre plant? Okay. Jeg kan si at det dere... Ja. Nei, vet du hva? Jeg skal ikke si noe som helst. Det beste er, Chris, jeg skal bare mine det med deg, for det er jo lyst det, vet du, da du springer med fakkel. Jeg bare, hvorfor ble det mørkt? Jeg forstod ingenting. Og så bare, åja, det er Kristoffer. Kom her. Åh, det var dårlig gjort. Kom. Petter? Ja. Dan? Ja? Skal du ha litt mer verktøy? Vil du ha fakkel? Ja. Fordi, det hadde kanskje vært en god idé. Some of a bitch. Men siden jeg ikke har lyst til å screw up this thingy, you can do it. I'm sorry. Hva vil vi ha? Jeg tror kanskje en spade og en stein og hammer would do it. Spade, stein og hammer. Resten spiller Minecraft. Vet du hva? Jeg har kjøpt meg Red Bull, og nå, som programleder... Ja.
Åh, men det, jeg var jo ikke akkurat liten av den der holmen du hadde gitt deg skulle ta på. Som sagt, det kan være en enparter. Det kan være en toparter. Hæ? En milliardparter. Nei. Fikk jeg shovel nå, kjære deg? Du skal ha fått i hvert fall en. Her skal bare en til. Ja, du, det stemmer. Det stemmer. Det er bare jeg som er tard. Hvor mange... Dere fikk en jernøks hver, var det så? Ja. Ok. Jeg har innsett en liten flå, og det er... Kanskje det kommer for sent på noen av dere, men the house always wins, så... So. Ok. Da? Mm? Vær så god. Eugås her! Thank you! Men det var ikke lov til å ødelegge obsidien? Ikke lov til å ødelegge obsidien. Men hvorfor har du puttet så for mye av det da? Jeg mener, så forbasket mye. Oi! Så forbasket mye. Oi! I found red trinkets. They were very sparkly. Det som er dumt, altså, det må vi bruke fakler, for jeg lyser opp så stort område i sikkerheten. Nei, så lenge du har lyst. Poenget mitt er bare, jeg vil ikke ha deg like a... Men, you know me, I glow. Jeg liker ikke mørke... Nei, jeg liker ikke. Hæ? Hæ? Jesus, Kristoffer. Jeg sa var gale. Jeg liker ikke mørke Let's Play. Tenk med litt fancy editing der. Easy as OCD. Liker ja. Petter, han føler han har funnet... Jeg har ingen retningssats. Du, se her, inn i det, Kristoffer. Han ligger og venter på meg inn i kroken der. Nei! En, ja. Du er nå en knopp der. Åh! Kanskje jeg skal få nærme mer? En til, ja. Ja, ja, det var jo ikke store mengden jeg fikk. Nei. Jeg kan svare på et spørsmål som dere ikke har stilt. Hvis du! Did you like that? Og det er mer ressurser enn det dere trenger for å vinne Let's Playen. Så ja, dere kan bruke noen av ressursene til å bygge dere ting dere trenger for å få Let's Playen, sant? Ja. Men dere må selv, det er ikke meget mye. Altså, det er nok, men så, yes. Ok. Be wise, det er bare det jeg sier. Be kind, be rewind. Du nærmer deg mest sannsynlig... Ja, sånn jeg er på en måte der. Ja. Føler at det er en sånn utgraving og sånn alien-struktur. Sånn, ja, det er det. For de vanlige. Oh! Jeg venter jo på at den skal release its fruits. Release your fruits upon us. Give me your goodies inside you. Wow. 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 I'm a Barbie girl in a Barbie world. Oh, hello, shiny flock. Petter og Charlotte. Det tar litt tid, men han kommer der. Jeg prøvde så blande inn min eminente samboer. Yes. While eminent, not the best of the Minecrafters. Jeg er verden farfar på akkurat det området. Kjæft deg til farfar! Ja, det jeg skal si til Petter og Charlotte var at dere må ta oss og finne dere et teamnavn. To go against Team Hoodies. Team Hoodies! Yeah! Team Hoodies! In the hood! Akkurat. Oi, Charlotte! Ja? Yeah? Se hva jeg har funnet. Du må ta til meg med en eneste gang. Nå har jeg lyst til å gå til Petter. En eneste gang. Has it released its fruits? Du, hold nå kjeft da. Oi! Shit! Oh. Jeg vet ikke hvor det er. Jeg er langt ned i gruppen. Close. Nede i... Lind, du holdt på å gå i Svarteland. Ja da, jeg kan bli med. Skal jeg være med? Skal jeg være med og leke med dere? Ja, se, kom til leke med lek. Ja, sant? Hei, Petter. Se. Vi leker lek, jeg og deg. Charlotte! Nei, vent, hold avstand! Hold avstand. Gå bort der, sant? Og så bare tar du trinketsene mine. Ja. Yeah. Og så skal jeg gå inn... Ja, jeg finner absolutt ingenting. Jeg har funnet... Jeg er helt hjelpeløs. Jeg har funnet litt. Ja, så bra. Sånn. Wow. Jeg finner ikke mitt. Lykke til. Takk, jeg vet hva jeg skal gjøre. Dette er ordentlig fint. Mamma, jeg er glad i deg. Oi, jeg elsker deg. Oi! Ja. Ikke på. Ja.
Let me just fix that for you. I'm so glad I can playtest this for you. Nei, ok, men nå har du jo sprengt det, så nå kan jeg få lov til å utnytte den fordelen, synes jeg. Nei! Ja da. Jeg venter deg. Men hvis du... Oi, oi, oi. Kødder du? Ja, du er kødden. Hvorfor får du ikke vise den? Hva da? Du, oi, jeg må ikke vise for mye til deg. Det. Baby, du ser på meg, jeg har din lyd. Så jeg hører jo når... Åja! Linn, ok. Hei, looker. Petter, jeg beklager. Jeg Did you call me looker? No, I called you screen looker. Ok. Screen hooker. Oi, oi, oi. Jeg, den er tilbake på plass. Hva trenger du? Ingen ting dritt til det. Ba. Feisty, feisty this one. Like at det Linn ler av ting som skjer på den andre øyne. Slått det. Ja. Ta disse to. Det var ikke helt gjennomtegn. Og så går du opp med de. Jeg tok de. Det kan vi ta, altså, ta vare på. Ja. Yeah. Må ikke. Hvis du vil kaste de utenfor, så gjør du det. Så kan jeg fortsette her, jeg også står og prøver å... Ja. For nå kommer jeg ut her. Nei, det må du ikke. Vennen, å ha din lyd. Er du klar på hvor skremmende det er? Skal jeg spørre av min lyd? Neida, men altså, jeg hører jo sånn... ...se hele tiden. Clearly, they have a problem on the other island. If you're having girl problems, I feel bad for your son. I got 99 creepers, but... dette er jo homiesene mine. Dette er jo homiesene mine. Ja, dette her. Har du funnet familien din, Petter? Det er cool. We're cool. We're cool, homes. Ah, så du har tenkt å kontrollere utslippene? Klart ikke, ja. Nice. Alright, homies. See you kids later. Stay real. Stay in school. Ok, obviously så har de ordnet seg der borte med mye gunpowder. I am the creeper whisperer. Altså, det skulle jo selvfølgelig måtte være deg, Petter. Yeah. You know your kind. My people. My people, my homes. Cool. Og så er det, hvis det ikke tar helt feil, så er det crafting table oppe her en plass, er det ikke? Passer de bare. Jeg prøver meg ned i den britiske gruven. Vet du at det er like mye mineraler her som hos de? Ja, ja. Jeg er ganske sikker på at dette er kopiert ganske... My OCD. Hva teger du meg for? Da må vi bare finne ut hvor på øyen de er. hvis du går helt ned, Linn. Ja. Sant? Så du dette gjør nå helt ned. Og så bare fortsetter du ned. Og så kommer du... Når du kommer til bedrock, sant? Altså i real life, ikke her oppe. Men bedrock i real life. Og så tar du til høyre. Der er jeg. Statusrapport fra Team Hoodies. Dan, synes du det går bra? Mm, jeg synes det går veldig tregt, dette. Det går tregt? Ja. Hva er det som sørger for at det går tregt, da? Nei, vi har ikke helt funnet en god måte å mine på. Så jeg vurderer å gå til gamle... Oi, i 3 år? Det er jo den reality-serien blitt, har jeg. Jeg lurer på om jeg skal gå tilbake til gamle vaner i min mining-metode. Riktig. The square! The box! The glory hole! Vennen, her har du kommet inn. Jeg føler litt av IKEA-boks her. Oi, der! Wow! Døtte seg selv. Nader! Der, ja. Du kommer inn helt annet plass, ser du? Jeg sto og kikket på gull, og så var det vekke. Hva skjedde der? Oi, var det legg? Legg, ja. Men Kristoffer, kan du ødelegge gull med stein? Nei. Men jeg har sånn iron... Ja, sånn at I need you over here, then. Det som har skjedd, altså, det er sånn noen... Altså, i den ene lekekassen så er det Dan på å bygge et stort slott. Sant? Og så er Linn en liten lillesøster og sånn, du kan få denne bøtta du, så kan du gå bort der. Nei, jeg går bort der. Ja. Dan, se hva jeg har laget! Og Dan bare, ja, kjempeflinkt. Oh my god, lillesøster. Fant du noe, Linn? Ja. Sånn da. Yes. Klar? Yes. Og du må holde et avstand. Ok. Der. Oh, javel. Uh-huh. Son, you're getting rich, boy. Du har ikke en steak på deg. Husk hvem som holdt liv i deg gjennom en hel Digdown-episode. Jo, men jeg tror det var par hasj. Der er masse mat. Det var bare sånn at jeg får ikke gå min vei. Det er ikke det. Da må du gå inn i vei.
greit det. Det skal noteres. Henger du mat? Nei, det skal noteres. Ikke akkurat nå, Charlotte. Det var bare hvis han hadde på seg. Hei, Charlotte. Hei. Jeg vet ikke hvor du er. Der var du. Jo, da, jeg er her. Hvordan synes du går? Jeg synes det går fint, jeg. Er det noe du har lyst til å si til serien der hjemme? Hvorfor skal de stemme på deg for, som den beste i episoden? Hallo, har du sett meg? That is nice. A good answer. Forresten, katternavnet på Linn er bestemt. Det blir da Cat Lady. Det er helt riktig. Crazy Cat Lady. Sier at du er en crazy cat. Jeg synes du kanskje skal være woman, jeg da. Men jeg vet ikke. Det er sånn, can we get a shout-out? Når du hører ordet lady, Petter, tenker du på min kone da? Wow, she's a lady. Ja? Tenker du på min kone da? Det er derfor jeg tenker. Be honest, Petter. She's no lady. She's no lady. She male? Så langt som jeg har sett den, nei, ikke det heller. Nei, ok. But she might have been hiding something. Se her, vet du. Her, Dan har tatt kommando over lavingen, og det er lekkert. You like it? The British mine has come to... I say, if you're getting a hole, you might as well get a good one. Nei, Dan! Yes. Don, you need to come over here right now. What is it? Right now. Right here. What is it, Chimo? Chimo hoodie. Dette hålet vårt er jo så rotet at det er jo en sprøtt. Nei, jeg fant to sand. What is that? It's mine. Ja, det var på en måte det. Very good. Very, very good. Hello. Oi. Jesus, der kommer en Charlotte. Jeg skal bare spørre deg om hva har du lyst til å si til seriene hjemme? Hvorfor skal de stemme på deg som denne episodens beste spiller? Absolutt ingen grunn til å stemme meg som denne rundens beste spiller. Har du en fakkel til meg, eller? Skal du bare stå der? Du fikk jo 8 av meg i sted. Ja, jeg har ikke 8 nå. Jeg får sånn å gå inn. Ja, men det er jo en der. Ja, men da blir det en mørk slettspill. Må du gi deg? Hun trusler meg, Petter. Nå ser vi ingenting på min Let's Play. Hun trusler om å gjøre min Let's Play dårlig med å gjøre det mørkt om ikke hun får fakkel. Ja, vet du hva? Da må du bare sette den på plass. Nei, ikke straffe oss. Jeg lurer på om jeg skal lage meg en sånn straffeøy her ute. Nei, oi! Penalty Island står... Står... Ok, det er det tingene med... Don, I'm not gonna grow up here. Grow up here. Stå i fengsel i liten sted. Da skal jeg skrive en liten lapp her på døra. Men vi vet ikke hvor mye vi trenger å være til. Nei, men se da. Du, ok, greit. Jeg kan gå og samle fakler, jeg. Truslingen er over. Better be. I'm preparing a prison for you. No, you're not. Jo. What? Ja. Ok. For hva? Jeg plutselig innså jeg at... Plus, nei, forløpig ingenting. Men jeg bare innså at jeg må jo... Må tydeligvis forberede meg på. Oi, jeg fikk legge det. Du, jeg mistet alle fakler jeg hadde samlet. Beklager, folkens. Jeg skal ikke gjøre det jeg gjorde der. Du, hallo. Men du. Men jeg tar også smelte om dette, jeg, Charlotte, det som har. Ja, men jeg fikk bare lese det øverste kjøpet. Ja, ok, jeg skrev. Jeg mistet de vekk. De er borte. Ikke borte. De er borte. De er tilbake på den plassen. Ja, men de er borte fra meg. Ja, men det går du og plukker igjen da. Ok. Oi, beklager. Ja. Du, Dan, jeg vil ikke se til å grave frem den obsidian-greien som er her. Jeg tror det er gjemt noe goodies. Vi har ikke lov til å grave obsidian. Du, jeg sitter fast her. Dan, kom her nå. Kom her nå. Jeg kan ikke gjøre noe. Nå. Oi! Charlotte er fin på deg, så ville jeg at jeg skulle lukke opp døra for deg. Ja, men jeg kan ikke gjøre noe. Har du gravet dette ut, eller? Nei, bare quit og kom inn igjen, Charlotte. Nice! Dette er dritbra, ok. Chris? Ja? Jeg er lei av å grave. Er du lei av å grave? Ja. Hva blir det i stedet for da? Hva? The Wheel of Fortune! Har du lagt Wheel of Fortune? Nei, jeg har ikke. Feel your pain, bro. Jeg er vei ut av her, eller? So, my homes. Nå er bygd the prison idol. Kristoffer? Uklagelig great shot med Lind rett under en
Ingenting. Altså, jeg har lyden din, så jeg vet hva som er der. Ja, hei, Dan. Kan du komme til meg? Ja. Jeg ser et problem her. You spot a problem. Han sprengte sikkert spåneren. Ja, det var det samme som det andre laget gjorde. Ja, ok. Så nå må du passe deg. Because it's... Dan, get out. Her sprengte vi spåneren. Han kommer ut til deg, Dan. Dan, han kommer ut til deg. Men Chris, sen, nå har det gjort en gang, og vi har gjort en gang. Er det en sånn ting som du kan bare gi beskjed om, og så får man ordnet igjen? Ja. Ok. Så hvis spåneren ryker, så si ifra. Ok? Yes, sir. Right. Spåneren. Charlotte? Ja. Nå står jeg litt, jeg da. Vi bruker ikke mer tid på å få tak i noe mer der enda, før vi får noe bevis på at den trenger mer. Oi, hørte du det? De skal begynne, Dan. Skal vi bare gå? Vi er jo ferdige her. Vi skal bare gå. Skal vi også bare gå og gjøre noe? Skal vi ikke? Vi har jo ikke alt vi trenger. Hæ? Hvordan kom du dit? Hva da? Jeg har brukt drit lang tid på å komme hit. Det er første gang jeg kommer hit etter jeg gikk fra deg. Jeg har jo laget en fantastisk trapp til oss. Oh, great. You should show me this one. Jeg så fisken din gjennom meg. Jeg kastet en fisk til deg. Du har en fisk i inventoret ditt. Jeg har jo hatt fisk i inventoret mitt hele tiden, jeg. Åja, ok. Resesjuketablettene mine, jo. Har du glemt det? Chris? Ja? Cheers, mate! Hva skjer med Petter? Åja, tapper du Livo, ja. Akkurat. Petter, vi skal vinne dette her. Ja. Right, dere kan ikke gå og ta liv av deg selv. Okay? Ja, jo da, Petter. Jeg trodde bare det var sånn partyfisk, jeg. Mer! Dette her er selvfølgelig da, sånn at du kan få komme på den her. Du har et brød, så må du bare ta det. Oi, nei, jeg vet ikke. Enola Gay! Åh, nei! No! Da, det følger du med, Dan. Dan, kom her. Nei, jeg... Nå ser jeg på our loss. Kanskje. Er det mange måter? Jeg blir spent til deg borte, da.